Hvor er han? Do you? I don't know. Er han på gulvet? Jeg vil ikke ha han her ut. Hvor er driten? Konja! Åh, jeg ser han er på vasken. Konja. Satan, for en stygg jævel. Dra den vekk, dra den vekk. Slapp av. Ja, dra den vekk. Konja. Åh, hiv han ned i vaskpann og kryper ned i vasken. Så tar han på vannet. Det er jo Schweiz der han får på seg. Ok, vi drukner jævelen. Få han til å gå i vasken, så tar han på vannet. Er du klar over hvor mye de jævlene tåler, eller? Det er de som de kommer til å utleve menneskeheten, Konja. Slå han vekk før han går på håndkledet. Og jeg dreper han. Du, faen meg, den mest største kløne til å slå noen gang. Der er han. Nei, hvor er han? Nei, han er ikke... Ja, Cuban, ikke Korean. Korean. Han er bak vasken. Satan, hvordan har han kommet seg inn her da? Alle vinduene har vært lukket. Kanskje at Han har liksom kommet ut av dassen. Slå litt i vasken, så springer han. Nei, men hvis jeg tør, så... Hvis jeg tar... Nå skal jeg tuppe den i røva. Tuppe den i røva. Ta den i røva. Jeg ser han. Do you feel like a punk? What? Do you? Han er bak vasken. Hvorfor tar du så jævlig av? Ok, gå inn. Går du inn der, og så fullfører du det du begynte på. Jeg er klar her til å... Ja, det er skjønt at vi er på sporet her, da. Skjer det kompis? Faen, jeg har ikke lyst til at du skal drepe han her inne, altså. Nei. Ikke på den. Bare sånn her. De stinker også. Du, ta og lukke inn dassen så du ikke mister skoen min oppi dassen. Ikke drit deg. Få han ut vinduet. Klar å lukke han opp veggen. Tror du jeg er en tryllekunstner? Hei, du jonglerer da. Ikke kakkelakker. Det er første gang for alt. Ja, få det helt bra, der ja. Ikke drep han, bare send han oppover. Men jeg kan jo ikke drive og... Jo da, men diriger han vekk. Der ja! Se, han hører på deg. Slå unna han, så kryper han oppover. Slå i bakken. Jeg er ikke hypp på å få han inn på rommet mitt. Nei, ja, men han kommer ikke inn på rommet ditt. Vær human. Nei. Vær grei. Nei. Jeg ser nå er han på vei opp, han skjønner hvor han skal. Han er sånn ute etter den mauren. Ja, skal jeg slå bak eller liksom? Er det da... Ja. Der ja, slå på høyre siden og på den veggen. Der ja. Ja! Eller en til. Ja. Gikk han ut? Yes. Og jeg har dokumentert hele driten. Kongen. Så var det de der jævla fluene da. Det er ikke min sak.